Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin. Og i dag så er det onsdag, og vi er endelig tilbake på Zoom. Og herregud vet du, det her er knallebra faktisk. Yes, i episode her så har jeg tenkt at vi skal gjøre en liten ting her. Kan vise dere her noe kjapt her nå. Nå ble det akkurat dag også. Så det er supert. Synes jeg har hørt en mobs her i denne posten. Rett bak om her, som vi skal ta og drepe. Før jeg starter å fortelle hva vi skal gjøre i episode her. Som dere sikkert har lagt merke til her nå, så har jeg satt opp noen søyler. Søylene går bort dit, dit og dit. Og kanskje mesteparten av dere forstår hva jeg da skal gjøre i episode her. Og rett og slett, det går egentlig mesteparten i å da være, prøve å dekorere plassen her nå. Jeg skal ikke ta for helt fullt, for at jeg vet det folkens, jeg vet det. Jeg har sagt det at ja, jeg skal lage en stall til hestene. Problemet mitt er at jeg klarer ikke å lage et design som jeg selv er fornøyd med, sånn at jeg kan få det inn på søren der. Hvordan designet kommer til å være, det er egentlig veldig opp til meg. Jeg har nå prøvd i to uker, jeg har prøvd noen skikkelig masse. Men jeg har prøvd en del altså, jeg har prøvd en veldig god del også, og prøvd å lage et fancy design på en stall til at jeg kan ha sammen i, men det går ikke. Så derfor tror jeg nok jeg må egentlig kanskje lage noe litt mindre, noe fancy kanskje. Det kommer seg. Hvordan det skal bli med dyrene og sånn, det er jeg litt skeptisk på, fortsatt. Men vi tar det egentlig litt ned som det kommer. Kan vi se her, han lurte seg opp en edderkopp oppi her, og det tror jeg var det smarteste av han. Ikke drept dyrene, skal ikke drept kuene, for dem er jeg veldig glad i. Fikk vi også en del egg også. Nå som det er sagt også, så bør vi også ha en liten... Jeg tenkte også å si at nå som jeg er i episoden her, skal da lage en vei fra her sånn. Så tenkte jeg også da at det skal gå en vei rundt her sånn. Da fjerner jeg selvfølgelig her. Den skal gå, jeg vet ikke om den skal gå opp her eller noe sånt, men jeg tenker i hvert fall at den skal gå rundt her. Bort hit. Nedover. Blablabla, inn her. Og så ned inn hit. Hvor da skal jeg åpne her, hvor du da har en liten sånn, litt sånn cave-inngang til en fancy hule eller noe sånt. Så det er i alle fall mine planer da. Men hvordan det blir fremover, det tar vi egentlig litt inn på sparket. Men først og fremst nå, så skal vi faktisk ta og se på hvordan de har laget veien her, for det er noe vi virkelig trenger å finne ut på hvordan de har laget det. Skal vi se her nå. Oppi her så har de egentlig, de har puttet opp noen fences, bare vanlig cobblestone. Ja, og så har de begynt med cobblestone her, hvor de har stone brick, gravel og cobblestone her også. Cobblestone, gravel, stone brick, andesite faktisk. Det er litt av, her er det litt av Mathias som har laget. Han kommer opp med enda mer nytt av hva det skal skje her. En sånn her, vet du, sånn. Det her funker veldig bra til en fin hestestall. Det funker veldig bra. Ja. Det funker noe det her også. Rett og slett. Så, det vi skal gjøre da, det er at vi skal komme oss hjem. Skal finne de materialene vi trenger. Jeg har faktisk lyst til å prøve meg litt rundt frem på min egen måte å lage den her. På å lage min egen vei da. Jeg hadde sett på hvordan mitt design skal være på det her fra min base til veien som liksom er felles for oss sammen. Kan vi se her nå, da har vi litt sten, det er kjempebra. Vi trenger cobblestone, andesite, at ikke man skal bruke det. Jeg har i alle fall det her, det er det som det er viktigst, i alle fall for min del. Skal gjøre noe her til stone bricks, skal vi se her nå. Lukke igjen bare luke her, og så skal jeg ha en del stone slabs, tenker jeg meg. Skal vi se her nå. Tre, sånn, slik. Da har vi 48 stykker. Og så har vi en del av her. Vi har 32 stone bricks, vi har cobblestone. Stone er jeg litt usikker på om jeg skal bruke så mye av. Jeg tror ikke det, men i alle fall, vi skal se litt på det. Ok, jeg skal bare la sørene her stå opp akkurat nå. Jeg orker egentlig ikke å fjerne dem heller. Så når jeg skal bare la dem stå opp, skal jeg se her nå hvordan de har da designet det her. Igjen. Det har jeg. Ok, så det går masseparten i sånn her. Ok, skal vi kjøre nå. Skal bare fjerne den her. Skal vi se hvis jeg putter en stoneblikk inn i her. Stone slab, mener jeg. Ser det egentlig ganske plen ut også, det ser ganske fint ut. Det gjør det. Skal vi se hva sånn, ja, hva vet jeg da.
Jo, det var sikkert det. Det var sikkert det. Ok, men det I alle fall bra. Det I alle fall veldig bra. Så jeg tenker at det I alle fall låt på min vei, så skal jeg ha litt bredde. Man vil gjerne ha åpnet opp den her veien litt lengre. Sånn som det her. Bare åpne litt opp. Fjerne søylen her. Første søylen. Altså første base, skal du se. Og så blir det da også å legge opp om her. Om veien bort. Det... Det søylen nummer to. Så her kommer det litt den tricky delen da. Altså, nå jeg har jeg ikke noe fast mønster på det. Selvfølgelig her kommer jeg bort til hvor jeg har fikset opp noe grieferhull og... Nei, ikke grieferhull, jeg mener sånn creeper explosion litt sånn. Så kommer vi opp hit. Herlig. Går vel litt lenger ut. Skal vi se nå. Nå går jeg egentlig bare og gjør det her I full fast... Full hast, da. Rett og slett. Bare grav meg bortover. Som en torpedo. Der. Skal vi se her nå. Begynner å nærme oss huset også. Så det jo supert. Og så bort til siste søl. Hvor vi da... Åpne opp og da kom her mot døra våres. Og da vi egentlig... Ganske åpen her, skal du se. Og hvor jeg da ser det her at da har jeg... Laget en liten fancy vei. Gud å si. Jeg har ingen mønster egentlig på det her, men jeg lager den jo bare... Noe som det Men her blir det litt tight, eller ikke tight, men her blir det litt sånn... Det blir litt trangt, så derfor må jeg bare utvinne her litt. Hørtes egentlig ganske... Jeg har tenkt litt annerledes der, men... ja. Det kan jeg godt si. Kanskje jeg skal prøve bare å gjøre sånn her, egentlig. Bare å... Prøve meg å gå litt fortere frem. For at det går egentlig litt sakte her nå. Glemmer jeg å bruke Stormbrun som slab, Fredrik. Stone slab, vet du. Hette den. Fantastisk at du husker på det. sliten å bruke stone slabs, ass. Vet du, jeg tror jeg må spare med stone slabs, ass. Det går veldig fort frem, ass. Det gjør det. Så plutselig så klikker feil. Det kanskje er best det, vet du. Der, problemet at her blir det så veldig mye space til noe grass, sånn som det her, sånn. Det ser ganske, det ser så tett ut. Det ser greit ut, men det ser tett ut, så vet du, det jeg tror vi skal gjøre da. Jeg synes egentlig at vi kan bare gå med sin her, da. At vi ikke har noe grass her. Vi bare kjører det rett foran. Kjører det rett fram. Kjører stilen sånn her, vet du. Der. Der og der og der. Må nå også 1, 2 ut hit også, siden nå har vi også brukt opp. Sånn. Og der. Og der. Og der. Sånn. Der vet du. Fantastisk. Fantastisk. Herlig. Se her da, det ser jo ganske fint ut da. Det ser jo ganske fint ut. Ærlig, jeg synes det ser dritfint da. Jeg synes det ser kult ut. Så litt sånn basic ut egentlig. Men her vet du, her savner jeg noe. Her savner jeg noe. Det Stormbricks. Her savner jeg veldig mye Stormbricks også. Å, herregud, her så det ganske tett ut. Der. Sånn, kommer oss videre. Skal vi se, da egentlig bare begynner vi å fjerne det her, siden jeg orker ikke å ha det. Kanskje jeg putter på grassblocks etterpå. Men nå bare går jeg egentlig bare og plasserer ut alt som random. Jeg bare orker ikke, ettersett. Og... Begynner å organisere det her skikkelig. Bare... Sånn som det der, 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 og så må vi ha en fylle med stone slabs. Og så gikk vi tom selvfølgelig, vi har en stone her og en der, sånn, kan vi bruke det. Ser vi det her at det her blir ganske tett, ass. Her går ikke ut heller, her ser vi går I rett linje, det ser forferdelig ut. Det må være litt uenigheter noen plasser her. Der, sånn, og så drar vi news igjen. Nå får dere oss litt mer ting her nå. Skal vi se her nå, da. Skal vi se her nå, sånn. Vi har jo nesten ingenting av, vet du, jeg synes det mangler, altså. Altså, jeg må nesten ta en hel episode hvor jeg bare helt på mine etter ting. Det må jeg virkelig gjøre, altså. Dette var virkelig skuffende, altså. I hvert fall for min del.
Det her var virkelig skuffende, ass. Der. Thank you. Takker. Sånn. Der. Kan også bruke litt gravel her også. Slippe å være fanget med å bruke stormblikk hele tiden. Sånn. Skal vi se. Nei, det fikk jeg ikke. Ok, den greien. Sånn, sånn. Ah, shit, ass. Det var litt trist. Det var litt trist. Sånn. Der. Trenger jeg noen til. Jeg har to stone. Har jeg nok til å lage meg noen stonebricks her, da? Ja, da. Det må jeg ha. Det må jeg ha. Herregud. Herregud. Sånn, går vi bare inn. Slik som det her. Fare for at jeg trenger... Ah, har ikke jeg mer? Har ikke jeg mer? Seriøst, har jeg tom? Jeg ikke tom for... Jeg ikke kom... Jeg tom for cobblestone. Jesus, da må jeg bruke... Ah, herregud, jeg tom for det. Seriøst? Oi, det var litt sånn sjokkerende. Du skulle ikke ha det her, eller vet du det som er problemet? Nei! Oi! Huh. Shit. Shit, ass. Oi. Huh. Ja. Sånn kan det gå. Plutselig så var jeg bare tom. Og sette opp. Altså, planen her nå, det er da at, skal vi se her nå. Det kommer til å bli, det blir sånn her. Det blir sånn. Bare at vi skal sette opp sånn som det her. Kan starte med to her. Og så skal det egentlig være en slab på toppen, men jeg kan faktisk droppe slabsa. Så tar jeg heller det en torch opp her, så jeg heller kan lyse opp. For jeg tenkte heller å ha torchen opp her, sånn. Sånn, så har jeg en slab opp her. Vet du, jeg gjør det i stedet for det. Jeg gjør det i stedet for. Det ser sånn bedre ut. Tro meg. Det ser sånn bedre ut. Gitt døs. Gitt frilig døs. Sånn, der. Kan sette opp en her, sånn. Nå blir det noe... Jo, det blir sånn ble jeg. Sånn ble jeg, vet du. Der. Sånn. Og så må vi ut igjen her da, må vi ikke ha. Nå vet du. Sånn. Der. Så ble jeg to stykker opp hit. Verker med fences. Nei vel. Der får den bare være sånn. Opp dit. En her. En der. To her. To her. En, to, og en. Der vet du, like this, to stykker, der, og sånn, en der, kan faktisk ta en her sånn, ja, der, skal vi se, nå går litt bakover, sånn der. Der, se her da, det tar jo form der, vet du, det tar jo form. Sånn. Sånn. Og sånn. Yes, men uansett, vet du, jeg tror jeg skal gjøre resten av det her off-cam, rett og slett. Jeg skal poste et bilde her på slutten av videoen på hvordan det er, med noen fete shots. Rett og slett, så dere får litt innblikk av hvordan det er, hvordan det er bygd her, rett og slett, som dere vet det. Jeg skal sette faktisk en her bare, rett og slett bare en sving liksom. Dere kan faktisk sette på to her. Ja, uansett, vet du, jeg kommer meg til det. Uansett, så da må jeg si tusen hjertelig takk for at dere så på videoen her. Jeg håper virkelig at dere likte den. Dere får ta og klikke en tommel opp, dere får kommentere, dere får abonner, så får dere ha en riktig fin dag videre. Ha det bra.